Er du glad i å gå på ski, men sliter med å fryse på beina? Da er dette skoovertrekket fra Yoko det du skal trekke utenpå langrennsstøvlene dine. Dette er det desidert beste og mest slitsterke og varmeste skoovertrekket vi har. Skoovertrekket har en veldig stor åpning som gjør at skoen veldig lett går ned i trekket. Det er veldig enkelt å få på. Du bare trykker foten ned i og drar igjen borrelåsen sånn som det her. Dette skoovertrekket er veldig, veldig godt fora, og det øker toleransen mot kulda betraktelig i forhold til å gå uten. På undersiden så sitter det et ripstop kevlar-materiale som er vanvittig slitesterkt. Dette her kan du strekke og dra i så mye du vil uten at det vil bli skadet. Det sitter strikker i hælen for at trekket skal sitte så godt som mulig på støvelen. Det sitter også strikker i ankelen for at den skal sitte enda bedre. Vi legger til at dette skoovertrekket kommer helt ned i størrelse 33 for barn som lett blir kalde på beina.